Man hører i utvarpen vaksna menn sitter og tar som nasa. Vaksna menn, høgt, virdar, lardar, drumpar, tar som nasa. Nasa? Det er så dykkelig prekvat her, og slett iver høver ikke være på mannen. Tøy at kønner menn har kanna opptøknar som tar seg av tidskjær oppe. Skoggar er alla veier. Her skal ikke vinter øydas for å være, men flagga her, du ser flagg, og ljau ferast tar der smuja. Det er ikke gjerne, ljau ferast ikke her som vakuum er. Og spyta du at her opp, trudja ferir, så sørst du til at det tidsi opp av hjørnet. Du forhold ned, og du var så rævlig av søgn. Spyta du opp, trudja ferir, så sørst du til at det er en komedia. Og til enda å komme ut, det var en brete som var sett til at gjøre det her. Hver? Jeg vet ikke om det var i Hollywood. Men det var akkurat opptøkuhøle. Opptøkuhøle. Og det skulle øydes for å være oppe om mannen. Og til 130.000 mil borster. 230.000 kilometer. Og så spørs du der hvor lenge fer det nå? Hver er det nå? Nå tar det cirka 500 kilometer opp. 500. Og tar det vært 130.000 øynefer. Og så sier jeg der til nei, og tar det ikke vært på mannen, så igjen. Tar sier seg å være i halvfjers og øynefjers. Tar det ikke vært etter. Og så kommer menn ut og sier til at nei, utgjeren og alt tøknen som vi hadde å ta, hun blir vekk. Alt er blevet vekk. Alle opptykker, alt er tar finne ikke. Og det tek for lenge tog at bytja det opp etter. At gjøre det etter. Men så skulle vi trykva tog at nu hadde vi vært på Mars. Nei. Tar har vi ikke vært utenfor i hagre atmosfære og øyne til øyneste fer. Og hun endar nemlig, tar det kommer cirka 300-400 kilometer opp, så er vektløyset, eller så er loftløyset, det var ikke flott. Men gjør ikke det nedretter. Så kommer det nedretter, så kommer det atter inn i luftene. Ja. Det er alt en kaldsvørslig. Det er en kaldsvørslig. Stovnarner av NASA. Hvis du 18 av krutje, ta var Tyskland var tidsi, ta var fattelig, og Tyskland hei så øyla var lardar donaligar menn til at gjøre flygvarar og framkomna tøkning og alt det her. Til hava tyskar gynnt så rævlig høgt på og så rævlig lenga tøy. Og tyskir vísindamenn var frammaligare enn til døms amerikanskir. Så at her får en operasjon, kallar man det. Fram, som det kallar Operation Paperclip. Operation Paperclip tar for iver her, og tog og tar best og vysenda mennene. Det var omløy mittelhalv trusjolfjers. Etla fløyre. Jeg har en av mynda, det er en stor haupur. Og tar blev setter til likla posisjoner i Amerika. Og stående, tar som NASA byrja i halvtrusjonen, ta var det nazistar. NASA er stående og oppgyldig og oppbyggt av naziston. Og hikker du på NASA, så bor Satan ut i. Her er en rei tunga nere i middelen. Det er NA som er rei tunga, og så SA.
Og den tungan hekket du på henne hver bakstaver hon er T, tunga byrjar vi T, tang, tungan. Det vil si N-A-T-S-A. Leser du så 17 og helt fyrst, som er 18 av tungene, så er det S-A, og først så fram etter, først så i hinn 18, så er det T-A-N. Og så har du satans rei og lignar tungo mitt i her. Om tar vita at det har gjort det så, det vet jeg ikke, men hatt det som er så tjujast ned. Det er satans navn og hans tungo. Og ja, han slipper å ta seg jøkken, han slipper å ta seg jøkken sort. Ding dong varp, KVF, Kins, Vidlingarstålen, Førja, som One Leidestein Hansen arbeider tja. Her som kavhøytene Drumperen og Develen, som prøyser og helder oppe G-strongsfestivali og hver satansk og reivrent og satans rockorkester som finst, og for ungdommen at elska til å prøysa Satan samme visser. Satan. Og så blir han vende og det gjør han bare grinbursur, spottar bare og brukar det bare i sinne jingro. Han hopar bare opp spott og døm og høytar i eld og høytar i døm og man er så sjálvan. Og ikke anna. Det sier Romerbrev i 8 at det er godleiso som fortsetter i sinne godleiso, det sauna seg sjálvan nye 4 vrøye i møte vrøyen er deg. Det kommer så. Så kan du si, ja, men jeg har ikke sagt enn, nei, du har ikke sagt enn, du har ikke helvete enn. Men det er først du hvis du ikke venter om. Åne, det er først du hvis du ikke venter om. Og det er ikke, jeg har ikke hætur, jeg har ikke, men ansikt for tusen tid gjerra. Og det som ditt ombå, den andre ditt under, ansikt for atlandsnær fra adelsett. Adelsett. Og her var bare 8 sier jeg vet ikke om det er venden seg om. Venden seg om. Bytte. Eller bytte, jeg vet ikke. Venden seg om bytte. Du kan velge hvert av sånne her det skal være. Du kan velge hvordan bytter du er. Men bytter i høtten og løyde hoksande og løyde vidande, det er det så fullstendig an. Det er som om man kurvo hever til flatt. Varst kvart, gjerst du en telt og assimilasjon av noen galve, av noen vujun galve. Så ryser galve opp til egnehatt. Egnehatt til horisonteren. Til her og i parallelle linjer skjerast. Det skjerast her. Og først du er endelig høgt opp fra ned galven hvis det er egentlig vurt, så ryser det opp til egnehatt alltid. Og til det som man ser, før man opp i luften av flere 100 kilometer, så ryser horisonteren opp til egnehatt alltid. Og gjerst du en telt og assimilasjon her som det skulle være ein globus, ein klauta. Så hei horisonteren vært negg lagre. Og en avviser hatt så skulle du se oss noe boan av hjørnet. Men det er slett ikke. Ja. Og hjørnen boa, så må han bojen være atlastan. Men folk har gjort matingar bæg og her som vattnet blir vekk. Så er det 100 kilometer. Det matet det her til er så fullstendig flatt. Og det er matet etter stauren vattnet, du varst 30-22 kilometer ved en lasare. Og det er bare flatt. Ja, men er det flatt, og er det flatt her, og flatt her, og flatt her, og flatt her. Jeg tror alt flatt. Det er ikke alt. Så må ikke være det. Så kan du kalla meg byttan alt hva du vil. Eller ikke hva du. Er nemlig, sars du, jeg vet.
Jeg vet. Det er ikke bare noe som jeg hilde og tro manda veras. Nei, jeg vil lengst si at det er så. Det er så. Det er så. Og tar man så kommer her til at ja, men man ser det Guds år i øysene. Ja, men så er det så. Gjøren her hun er brøtt og hun er vått. Det er ikke balter. Det hever et bår. Det hever et gulv. Men hon hever sånne endar. Du først så langt ut, så enda det. Du kan ikke fære langkur kvøy. Du börjar ta fer bara hakri upp. Du først mødbrekku. Og så tar det blir så kallt. Grad minus 273 grader. Det er ikke det absoluta frystepunktet. Så fer det opp etter, vet du. Opp etter. Og jeg skal si der til at loftet, kvalve, det er også en harst. Det er et harst evne. Det er en kopel. Gjørter ur en av sin glære. God til å forme det. Og sette den i river. Og tar vidt av det. Hvorsen der menn tar hakststandande, tar innenfor Illuminati og NASA og alt. Tar hakststandande, jeg vet ikke om NASA akkurat. Jo. Tar sier at det kan ligge, tar vilja halda alt folk å gjøre bonde og i liggen så tar kun hava det kun som treller. Men tar du sagt sannløkken om alt ting og byrja takka til en egnu avgjerer og standa vitta. Det er ikke til at du bjørst deg og strujast og klandrast hvert menneske og trætast i langa banar. Nei, det du kommer her til, du har bara fri og det du først kvult, det kommer fri i ut og heila. Jeg vet at det er. Altså hva det sier her, er det bort som sitter her og det gåast. Men så først du høver til at si øynen, men det må være klart. Det må være klart til å høre sannløkken. Det er det som er. Amen.